Dette Thomas og Caroline. De skal kjøpe seg en ny bil. Som mange andre de opptatt av et problemfritt og forutsigbart bilhold. Etter å ha vurdert både billån og leasing, har de bestemt seg for å lease sin nye bil. Leasing et leieforhold, og det finansieringsselskapet som eier bilen. Det allikevel Thomas og Caroline som bestemmer biltype, farge og tilleggsutstyr. I leasingperioden bilen som deres å regne, og de har full bruksrett. Men de har også vedlikeholdsplikt. Det betyr at de har ansvar for å følge servicer, skifte dekk og tegne forsikring. I en leasingavtale avtales det et fast månedsbeløp, og det satt en forhåndsavtalt restverdi på bilen. Månedsbeløpet prisen Thomas og Caroline betaler for å disponere bilen, og skal dekke verditapet ned til restverdien samt renter. En av de store fordelene med å lease en bil at Thomas og Caroline ikke trenger å tenke på hva bilen verdt når perioden over. Så lenge de følger opp sine plikter underveis, vet de nøyaktig hva bilen vil koste dem de neste 4 årene. Thomas og Caroline har nemlig noen plikter. Det tre ting som kan påvirke den avtalte restverdien og føre til ekstra kostnader når bilen skal leveres. Om Thomas uheldig og rygger på et gjerde, betyr det fort 10.000 kroner ekstra. Dersom de har kjørt lenger enn den avtalte kjørelengden, må de betale for disse ekstra kilometerne. Dersom de ikke har vedlikeholdt bilen og fullt oppsatte servicer, vil det defineres som unormal slitasje. Heldigvis Thomas og Caroline ansvarlige bilister. De sørger for vask og service, og de forholder seg til avtalt kjørelengde. Thomas og Caroline inngår en ny leasingavtale og kjører av gårde i en splitter ny bil. Deres gamle bil står igjen hos forhandleren. Om restverdien, som de avtalte for 4 år siden, stemmer med bilens markedspris i dag, trenger ikke Thomas og Caroline bekymre seg for.